Hvilken salighet å være ung i morgenlys på havet. Slik lyder første setning i Sven Delblancs roman Speranza, som betyr håp, og som navnet på en seilskute. Heldige folk, dere skal seile på det medisinske hav i 40 år. Gled dere til den oppdagelsesreisen. Hvorfor? Ja, da må vi spørre en blåmanet i Monaco. Fordi for et år siden, juni i fjor, var jeg playboy på Riviera. Ja, det er noe det er. Jeg tror dere ikke jeg kan være playboy. Og i alle fall, jeg bodde i Nice. En dag så dro jeg til Monaco. Og der er noe som heter Det Oseanografiske Museum. Et mektig sjømannsakvarium. I Det Oseanografiske Museum der er det en sal. Og i den salen er det ett akvarium. Bare ett. 3-4 meter langt. Monstrøm. I det akvariet, mine venner, er det en skapning. Hun heter Aurelia Aurita Punctata. Det er en blå manet med hvite prikker på. Og tenk dere, hun er omtrent så stor, ufattelig vakker, transparent, blå, omtrent så stor. Tenk dere, hun er her, kontraksjon, fram som en pil, 2-3 meter, drives tilbake mot strømmen. Ny sammentrekning, fram, tilbake til start. Ny kontraksjon, fram, tilbake. Sånn var Aurelias liv. Er det noen som kjenner seg igjen? Nemlig ikke sant, det var et eksistensielt utfordrende syn. Og når ingen vakter hørte på, så lot jeg som jeg spurte Aurelia hva er meningen. Og da innbildet jeg meg at hun svarte å være i livet. Og et lite øyeblikk falt jeg for det svaret. Men det er feil. Ikke sant, for det er ikke nok. Kanskje for en manet, men ikke for mennesker. Ikke for nye leger. Det er ikke nok å være i livet. Vi må ha mening. Vi må ha grunner for å være her. Og derfor, mine venner, er dere heldige folk som skal seile med båten Speranza på det medisinske hav, fordi Speranza er lastet med 10 tonn mening. Ja, takk. Dere er leger nå, men dere er først og fremst mennesker på jorden, og det gir mening nok. Kjærlighet, samliv med naturen, Gud for noen, engasjement i kunst, politikk. Men legelivet selv gir 10 tonn ny mening. Hvorfor? Jo, fordi dere får en uhyre kapital av medisinsk kunnskap og forvalte. Medisinsk naturvitenskap er et eventyr uten ende. Nytt på nytt skal dere lære. Under vil komme, som vi ikke kan drømme om. Vil kunnskap, mektige teknologier skal oppstå. Medisinsk kunnskap er ikke som plutonium 262, men halveres til 22 000 år. Mye av det vi har lært i disse 6 årene vil være feil og farlig om 20 år. Men er det da slik at alt bare flyter? Er det intet ord, intet anker på medisinens hav? Jo, for Sigrid Undset skriver, sitat, «Til sett og slik forandres meget alt
som tidene lider, og menneskenes tro forandres, og det tenkes annerledes om mange ting, men menneskenes hjerter forandres aldeles intet i alle tider. Heldige folk, fordi legens råstoff naturvitenskap, men så må det være alkymister og lage klinisk gull ved å anvende denne kunnskapen klokt på det enestående mennesket, den enkelte pasienten. Og det gir egentlig 2 nye kapitaler. 1. Dere blir moralsk rike av å bruke fag på mennesker som trenger hjelp. Legelivet gir god samvittighet. 2. Dere blir eksistensielt rike av å møte gåtefulle mennesker i skjellende livssituasjoner. Legelivet gir egen nysgjerrighet på den menneskelige tilstanden. Når elementærpartiklene i medisinen ikke et molekyl, ikke atom, ikke elektron, ikke kvart, ikke meson, elementærpartiklen har møte mellom 2, lege og pasient. Og i testimoniumgave vil vi gi dere 3 grunnstoffer jeg fant i Afrika. Grunnstoffer som opplyser denne elementærpartikkelen. Møte mellom 2. Våren 2009 så var Charlotte og jeg på noen dagsreise i Afrika for å spionere på døden. Vi reiste i 4 måneder gjennom 7 land. Siden oppdraget var døden, så kom vi i nærkontakt med kolleger i afrikanske landsbyer. Tradisjonelle helbredere, medisinmenn, heksedoktorer, om dere vil. Jeg fikk lære med dem i praksis. Og det var der jeg oppdaget disse 3 grunnstoffene som skaper det gode møtet mellom helbrederen og den syke. Og disse 3, det er det syke hjertet, lengter etter en lege som vil deg vel. 2, en lege som deler makt. 3, en lege som er ærlig, også om medisinens grenser. Nummer 1, det var i Etiopia, der en blå Nil går ut. Landsby, ble de kjent med medisinmann 50 år, han hadde 5 sønner. Og stillingen som medisinmann der går alltid i arv, og de går i lærekurs med hverandre. Og så ble jeg nysgjerrig i 5 sønner, hvordan bestemmer du hvilken av sønnene dine som skal få stillingen etter deg? Og da svarte han, det har vi tradisjon hos oss, fordi når en medisinmann i Etiopia får sønner, så observerer vi dem opp gjennom barndom og ungdom. Leter etter den som har den beste karakter. Og med beste karakter mente han ikke 5,9. Nei, de leter etter personlige egenskaper som gjør vedkommende best egnet til å være helbredet, til å hjelpe syke. Ja, hva legger du da vekk på? Så sa han nummer 1, ordenssans. Nummer 2, intelligens pluss minus middels, ikke så veldig viktig. Og så kom det gnist i stemmen hans, og så sa han, her er en egenskap som veier tyngre enn alle de andre, og det er evnen, viljen til å bry seg om. Til å vite vel. Nummer 1, grunnstoff. Legen må være snill. Nummer 2, Kalahari i Botswana, medisinmann igjen, ble litt kjent med ham, fikk være med i praksis. Han hadde bygget sin klinikk som en tradisjonell afrikansk hytte, kumøkk og leir.
Han var velstående, kunne ta en okse eller en diamant, men likevel hadde han bygget kontoret sitt i andre enden av landsbyen ut mot Slum. Tradisjonell afrikansk hytte, kuer på leire, gras på taket, yoga. Hvorfor? Jo, fordi, sa han, for å kunne hjelpe den syke, så må legen og pasienten møtes på samme plan. Common ground, kalte han det for. Det må ikke være ordnet i en høy og en lav. Derfor. Vi har fått være med ham en dag i praksis, og det var litt skummelt til å begynne med. Han hentet frem noen hallusinogene urter. Han tente opp, eller han bygget opp et lite bål. Hentet frem sin diagnostiske instrument av finslipte hvite knakler. Og så kom første pasient, fikk legge frem sin historie. Han var en god lytter og fine antenner. Så får den syke de hvite knaklene i sin hule hånd og bånde ut 3 ganger, og den kaster den på jordgulvet med en grå bevegelse. Så tenner kollegaen vår Simon på bålet, kommer flamme. Han legger på de hallusinogene urtene, kommer opp rød, akkurat som røkelse. Og så bøyer disse to, legen og pasienten, seg samtidig over denne veien, sniffer grådig inn, faller i transe, ned med et lite skrik. Og der de går over det de kaller den andre siden, besøker forfedrenes ånder, legger frem sin historie, får råd om diagnoseresept. De er over i spesialisthelsetjenesten. Når de er der til 3 minutter kanskje, så kommer de tilbake litt tommelumske og klaner hodene sine. Og så bøyer de seg ivrig, overvåkne over de hvite knaklene og tolker deres tale, diagnoseresept, i en praktfull, likeverdig dialog. De delte makt. De innså at for å få til et klinisk møte så må 2 eksperter møtes. Legen ekspert på medisinsk kunnskap. Pasienten ekspert på seg. Siste grunnstoff. Uganda, der den hvite Nil går ut ved Victoriasjøen, gikk gjennom en landsby. Stor plakat, liksom klosset håndhatt øverst klinikk, og under dette vidunderlige navnet professor Goodenough. Kolleger, tradisjonelle helbreder som har tatt seg firmanavnet, kunstnernavnet, legenavnet, professor Goodenough. Jeg fikk være med en formiddag, og han praktiserte navnet ved det at han var lege med grenser. Han var stolt av faget sitt at han kunne, men han visste at han var ikke Gud. Hans melding til pasienten kunne være etter å ha tatt sykehistorie og brukt sine hvite knapper. Og hør min venn, dette kan jeg prøve å hjelpe henne så godt jeg kan. Men dette trøbbelet, denne plagen, denne funksjonshemmingen kan jeg ikke hjelpe henne. Kanskje ingen andre enn muligens du selv. Og den måten du kan hjelpe dem dette, og det er at du skifter målestokk. Etter denne skaden, etter denne sykdommen, så må du ikke sløse mot resten av livet på lengre etter det glanslivet du var, men på inngå nytt samliv med deg selv som ufullkommen skapning. Livet kan likevel bli godt nok. Så dere hører det grunnstoff Dr. Goodenough viste oss. Han var ærlig, også om medisinens begrensning. Nye leger, dere som skal arbeide i helsetjenesten, langt nå med disse afrikanske inspirasjonene og ville den syke vel. Og dele makt og være ærlig, lege med grenser.
Da skaper dere medisinens diamant. Den heter tillit, og den var evig. Kolleger, gratulerer med dagen. Gå om bord nå på Speranza. Seier på medisinske hav. God vind være med dere.